Altså, jeg anleggsgartner og driver et anleggsgartnerfirma, Vestlandets største, og har jobbet med tak og grøntanlegg i mange år. Og vi var veldig tidlig ute med å begynne å bygge tak, og i dag har jo på en måte grønne tak blitt definert litt av sånn monokultur med 3 cm sedumatte. Og det tenkte vi at vi må, min motivasjon er at takene skal tas i bruk. Så vi hadde et mulighetsstudie sammen med Snøhetta og Universitetet i Bergen, med støtte fra Forskningsrådet, der vi så på dyrking av mat på tak. Og ut av dette bygget vi dette mattaket hos oss selv på vårt kontor, og begynte å levere grønnsaker til Kristoffer, som ikke bare er kokk og driver byens beste restauranter, men også er rådgiver for Europas største agritech-fond. Så på en måte kunne tilføre oss mye nye ideer om bærekraft. Og ut av dette kom firmaet Mattak. Og vi etablerte det like før jul. Så vi er relativt nyoppstartet som firma. Dette er fra vårt kontor på Kokstad, der vi har, den takhagen her er 10 år gammel, der vi har et stort tre, 8 meter høyt, og vi har brukt det som hage i mange år. Vi har forskjellige typer tak. Vi har bygget tak rundt omkring på Vestlandet i mange år. Dette er fra Stavanger. Og mange tak er som dette, at det er på en måte ikke på toppen av bygget, men det er i mellombygget, eller det er på dekket. Og vi har også bygget tak som dette, som frodige, grønne takhager. Eller som dette, som er på en måte ren matproduksjon på tak. Når vi lagde firma Mattak, så tenkte vi at det er tre ting vi skal levere. Vi skal levere naturtak, frodige takhager og mattak. For veldig ofte, dette er fra et bygg vi skal bygge nå i vinter, Bara Eiendom, sitt Buen i Bergen, der det skal være matproduksjon på deler av taket, men det er store takarealer som skal være naturtak, som skal svare ut en del spørsmål i forhold til pollinerende insekter og tilbakeholdelse av vann og sånn, og da må vi kunne levere hele pakken. For det er sånn i dag at veldig mange ting skal svares ut når man skal bygge tak, eller bygge bygg, og mye blir flyttet opp på taket, som tilbakeholdelse av overvann. Og blågrønne tak og sånn er kult, men det er klart at hvis du lager et ordentlig tak med opphold og dyrking, så er det ikke noe problem å holde tilbake igjen liksom 30, 40, 50 liter per kvadratmeter. Og da løser vi mye av overvannshåndteringskravene eller klimakravene i dette her. Og så må jeg innom teknikk, for vi klarer ikke liksom å bare flytte jorden fra bakken rett på taket. Fordi vi har tyngdeproblematikk, og så må vi lage det sånn at det er levelig. Så på bunnen av hele systemet vårt, så har vi et drenselement som holder tilbake vann og drenerer bort vann. Og siden vi er fra Bergen, så har vi jo større problem med å få drenert vekk vannet enn å holde det tilbake igjen. Og så har vi en jord oppe der. Sånn ser det ut i praksis. En duk under, drenselement, og så bygger vi ting oppå. Og da kan det være store plantekasser eller små. Det er litt avhengig av hvor mye vekt vi har, men det er liksom gjennomgående at systemet drenerer og holder tilbake vann under det hele. Og så har vi en jord som er levende, som inneholder et biologisk mangfold. For det vi holder på med nå er økologisk, og da må vi også fôre mikroorganismene i jorden, sånn at vi har med oss den prosessen. Og så må vi ha lett jord, sånn at vi på en måte ikke må forsterke bygget og bygge veldig store, kostnadskrevende bygg for det vi skal ha nå på taket. Dette er fra et prosjekt som vi gjorde for Bob i Bergen, der vi har tilrettelagt for dyrking. Det dyrkes av beboerne, og mye av plantemateriellet her har en nytteverdi. Da. Det blir stiftet et takhagelag. Vi har driften på dette, mens takhagelaget driver selv og drifter sin egen parsell her oppe. Og dette er bildet fra i år. Det er 3 år siden vi var ferdig her. Og nå er det her er det liksom jordskokk, og det er masse grønnsaker og sånn. Men det er klart, de er ikke selvforsynt i dette bygget, men dette takhagelaget da, fra sånn 10-12-15 personer, gjør at denne takhagen blir brukt, og de steller og holder det. Så er det sånn at noen byggherrer går i front, og noen tar den ekstra milen. Vestre er en av de, og der holder vi på i disse dager å lage et naturtak der vi reetablerer skogsbunn på fabrikken i skogen, over 5000 kvadratmeter, og vi skal plante mange tusen sånne småplanter på taket.
Det er ikke urban dyrking, men det er dødsgøy, og det er mange av dere der ute som ønsker å gå de ekstra skrittene. Dette er fra et prosjekt som vi holder på med, som et gammelt bygg i Bergen sentrum, der man skal reetablere bygget, og man ønsker å ta tak i bruk. Og dette, vi er inne i flere sånne prosjekter nå fra vi startet opp i vinter, for vi er med både fra prosjektering til bygging og drift. Så vi klarer liksom, vi henger i stroppen for å henge med, sånn at jeg ser liksom at det er liksom et veld av muligheter, og det er mange byggherrer som ønsker dette. Dette er vårt eget mattak. Det er bygget opp på samme måten, dreneringselement under det hele. Vi har en kassebasert, de uten bunn da, kassebasert dyrking, for jeg tenker at kvadratmeterne på taket er såpass verdifull at vi kan ikke sløse med jorden. Så legger vi jo et eller annet dekke da, tredekke eller grus eller belegg eller sånt, imellom, og så dyrker vi der vi dyrker. Og vi dyrker masse. Altså det blir masse mat på dette taket. Og den maten brukes. Sånn at det vi dyrker på dette lille taket, som er demotak på 100 kvadratmeter, der 41 kvadrat er dyrkbart, det blir bøtt og spann av mat som Kristoffer bruker på sine restauranter. Du kunne brukt mye mer hvis ikke du vil at det skal bugne sånn hver gang noen skal opp og kikke på det. Men, så i begynnelsen så skrøt Sigurd over hvor mange sånne grønne kasser med mat han fikk. Men når jeg ser hvordan de høster, så kunne det vært tre ganger så mye hvis du hadde tatt alt til restaurantene. Men da er det ingenting å vise når vi skal prøve å selge det til noen bygg her. Så, men det, ja. For meg som driver restauranter, så er det en helt... vi møter jo mange som lurer på sånn, hva skal du gjøre med maten, og hva blir det? Liksom, blir det nok mat? Og, det som er et sånn rart sånn skift, det er jo fra når jeg begynte med restauranter for noen år siden, så var det beste grønnsakene du kunne få. Det var jo liksom flydd inn fra Frankrike og... Og det takhagelaget til Bob, det er jo på taket av en av restauranten min. Så nå kan de helt sånn objektivt sett beste grønnsakene som er mulig å få. De kommer fra taket på restauranten i Bergen. Sånt, og det er blitt en... dette er jo faktisk... denne kaviaren, det er jo neste prosjektet vårt, da, at vi skal ha kaviar fra taket. Da. Men det har ikke vi snakket om ennå. Men det er min idé. Vi har også svømmetak som heter prosjektet. Men det er jo faktisk... det er jo blitt til at det kommer en snåling på døren min med noen grønnsaker som sier han har dyrket på Kokstad, om jeg kan bruke dem. Jeg tenker, det er selvfølgelig gratis grønnsaker, det er vittig. Sånn, til at vi, kokkene mine nå... har nøkkel til, jeg har gitt de nøkkel faktisk, til lageret hans. Men de kommer opp og, de går opp og så høster grønnsaker selv til restauranten. Og det er enormt enkelt og rett og slett, hva heter det, lavt hengende frukt. Sant? For dette er jo bare å gå opp på taket, det er et ryddig, fint tak, du bare klipper av det du skal ha. Sant? Og jeg har masse retter på menyen som er der mattaket er. En liten snål fortelling til gjestene, men det er helt relevant og for min del sånn viktig sånn bærekraftsbiten av restaurantdriften min. Og kunne si det at det er ikke bare å drive økologisk, men du må tenke litt bredere. Da. Og det er jo også spørsmål som vi merker mye fra byggere. Sant? Sånn, hvordan de kommer med en idé om at de vil ha et grønt tak, men så vet man ikke helt hva det innebærer. Sant? Og folk er jo redde for driftskostnader, sant? Og det ser jo Andreas også, og man er utrolig redd for det. Og så tenker jo jeg at vi svarer jo ofte det ut at investeringskostnaden får du selvfølgelig ikke igjen. Men driftskostnaden, hvis det er litt størrelse på, sånn som for buen det bare bygger, der skal jo restaurantøren selv drifte taket, så skal vi hjelpe dem i gang og sånn, sant? Mm. Men det er jo klart at den tiden dine kokker bruker på å høste fra dette lille taket, er jo ikke all verden i forhold til hva de tar med seg hjem. Nei. Men det er jo det er kamp om å rekruttere kokker, sant? Og ikke minst kamp om å liksom få selge leiligheter. Og det å kunne gi det som et liten sånn ekstra bonus, det er jo viktig da. Og det blir mer og mer viktig, tror jeg. Ja, vi ser jo det bare den lille tiden vi har drevet, for det var jo noe av det dere spurte oss om, sant? Vi ser jo bare siden i vinter, da, hvor mye forespørsler og hvor mye vi er med på nå, og vi skaper et prosjekteringsmøte nå, og vi er inne i flere andre prosjekter, ikke bare i Bergen, sant? Og det er klart at
Dette tror vi har truffet en eller annen nerve, og jeg har holdt på med taket i over 10 år. Men nå er det liksom, det er noe annet. Og det handler jo om hele fortettingsproblematikken vi står overfor, men det handler jo også om at det offentlige har satt lys på det, sant? Det å dyrke grønnsaker gjorde man også på 70-tallet og under krigen og alle, sant? Men jeg tror det der at grønnsakene og maten kommer fra et sted, det tenker jeg er i hvert fall et bindeledd som er bra da. Yes, og vi prøver jo å dele det vi både finner ut, og det, for det er jo fordi vi liker jo selvfølgelig å dele, men vi har en liten blogg på hjemmesiden vår, og vi legger ut på Instagram det vi holder på med. Og vi ser jo det at mange er interessert i liksom, hvordan man skal dyrke, sant? Altså, veldig mange vet ikke hvordan en rødbet kommer til, men det er jo en av de enkleste tingene å få til, sant? Et lite frø, og så kommer det, eller potet da. En potet i jorden, 15 poteter på høsten, sant? Det er jo ren magi. Så det prøver vi å dele da. Det var det vi hadde. Bra. Tusen hjertelig. Det er jo gøy da. Da blir man jo glad når man har vist at det går. Og det er to ting som jeg tenkte vi skulle komme til. Fordi jeg prøver å binde det litt sammen. Vi går mot sånn liten avrunding. Det kommer for meg at vi er jo sånn vant til å tenke siloer, ikke sant? Byggherre bygger, og så drifter de kanskje litt, eller så selger de, og så kommunen holder på med sitt, og så går det mot en litt sånn trend og samspill, og dere nevnte det her ute i stedet, prosjektet skal nå er samspill, ikke sant? Og så plutselig dukker du opp som er kokk, da, og da liksom drar du et takk lenger ut. Så jeg tenker liksom, det kan jo være et budskap til de som lurer, da, at man liksom, det er ikke bare bygg. Det er ikke bare bygg og bygg for salg, men den der, merker det liksom et ønske om å bidra. Konsekvensen av å gjøre det sånn her er at du tar et større samfunnsansvar. Altså de som utvikler tar det, for ringeffekten dere har fortalt om alle sammen er ganske store. For det sosiale, for møteplasser, for deg som driver kokk og alt, ikke sant? Men merker dere på en måte også, du sa det så vidt, men merker dere også at forståelsen av effekten begynner å gå opp? Altså, ja. Det vil jeg si, og det er jo litt sånn, det står jo ofte sånn med krigstyper liksom, at utbygger bare er sånn rå og brutale og skal mest mulig. Sånn. Men jeg opplever ikke bare det, altså, langt derifra. Vi holder akkurat nå på å plante på et pittelite tak i Bergen sentrum, som er et nytt kulturhus. Og de har fått lov til å bygge en takhage midt i Bergen sentrum, og det er masse byråkrati for å få lov til det. Og noe av greien er at de har sagt at det skal være grønt og fint, og vi skal dyrke noen grønnsaker. Og det er klart at vi kommer inn nå på slutten og gjør dette, og da møter vi både en utbygger, men også liksom de som skal drive restauranten og sånn, som på en måte har et ektefullt engasjement for hva denne her grønne takflekken skal inneholde. Da. Ja. Og det trenger man ikke. Man bruker ekstra penger her, av mange grunner, men man trenger det ikke. Så jeg opplever at noe av det også er et engasjement, da. Ja. Et ektefullt engasjement. Og det tenker jeg, det skulle jo bare mangle, for vi lever jo alle akkurat på den samme verden, og vi leser jo at pollinerende insekter trenger steder å være og sånn. Så jeg tenker at det er jo, hvis det var sånn at alle bare var opptatt av mest mulig profitt, så hadde jo vi bare bygget skipbygg uten en eneste kul fasadeplate. Mm. Så det at man bruker ekstra penger på kul fasadeplater, skulle jo bare mangle at ikke man puttet noen på taket og, ja, okay. Eller ute, sant? Ja. Mm. Nei, men det er liksom det samme vi merker, ja. I organisasjonen, at det er veldig mye stor etterspørsel, og man ønsker, og så vet man ikke alltid hvor da. To korte kommentarer på slutten, før vi går på den virtuelle visningen. Kan dere utdype litt om jorden og problemstilling, særlig knyttet til vekt? For jeg tror Ureis også nevnte det. Dere bruker en jordtype. Er dette rocket science, eller er det liksom... Ja, det er helt umulig for andre å få til. Det må kjøpes mattak. Nei, det som er... Nei, altså det som er på en måte... Det vi må ha, for det er jo... Det sitter jo ingeniører der ute som skal regne dette hjem. Og så må vi kunne si hvor mye tilbakeholds av vann vi klarer. Og så må vi si hva det veier. Og da må jeg si, sant? Hva er tørt og vått? Så vår jord består av leka, som er på en måte både et fyllmaterial, men også har noen egenskaper i å holde tilbake vann. Og så står det knust bygningsteggel, og den bruker vi fordi at den har et porevolum, kan trekke tilbake litt vann, men også er på en måte sted der mikroorganismer lever. Og så bruker vi kompost. Og det er sånn hvis man går ut og graver i jorden, så tror man alt det svart er jord. Men den inneholder jo masse sand, og altså det er jo mye annet enn liksom bare humus i den jorden. Men vi har ganske god kontroll på jorden vår. Det som er problemet med både vår jord og andre som lager jord, er at den er i utgangspunktet døende, altså den inneholder ingenting. Så vi bruker masse energi på å få opp mikrolivet i jorden.
Men når vi det har gjort etter et år eller to, så er det vi har tatt prøver av jorden vår og benchmarket den mot andre type konvensjonelt drevet jord, og vi har et veldig høyt mikroliv. Men det er klart vi holder veldig aktivt på med den jorden. Men vi vet akkurat hva den veier. Ja, det er bra. Og så er det en veldig kort kommentar på slutten. Det kom et spørsmål om eksisterende takterrasser. Hvordan kan vi bruke dem som allerede er bygget? De har for eksempel ikke drenering, de har kanskje et annet dekk opp og laster og sånt nå. Er det stort sett nybygg, eller klarer å... Ja, vi inne i flere gamle bygg nå, der vi lastberegner jo selv og sier hva dette veier, og så vet vi hvordan det olper går og sånn, søyler, og det jo noe snølast og sånn. Men vi da, vårt lille firma, som har planer om å bli stort på sikt, vi vil ikke være med på bare å sette ut potter. For hvis det potter på en treterrasse, så tenker jeg det kan man gjøre selv. Vi vil bygge noe som skikkelig grønt og fint, men det fullt ut mulig på de prosjektene vi nå, og også gjøre det på eksisterende bygg. Nettopp. Og det flest eksisterende bygg. Ja, nei, nettopp det, for det jo ganske mange arealer ja, som er utnyttet. Ja, der er det mange, så det er mange muligheter der. Veldig bra, da avrunder vi med det. Tusen takk hjertelig igjen for at dere kom og tok tiden til å dele gledelig med det dere vet.